Vi skal lese fra Apostlenes gjerninger, kapittel 13, vers 1-30. Den første misjonsreisen. I Antiokia i menigheten der var det profeter og lærere, Barnabas og Simon som kaltes Niger, og Lukikus fra Kyrene og Manaen, fosterbror til fjerdingfyrsten Herodes og Saulus. Mens de holdt gudstjeneste og fasta, sa den hellige ånd, ta ut for meg Barnabas og Saulus til de gjerninger som jeg har kalt de til. Da lot de dra ut etter de hadde fasta og bedt og lagt hendene på de. Da de slik var utsendt av den hellige ånd, dro de ned til Seleukia og reiste derfra til Kypros. Og der de var kommet til Salamis, begynte de Guds ord i jødenes synagoger. De hadde også Johannes med som hjelper. Etter at de hadde reist over hele øya like til Paphos, traff de på en trollmann og en falsk profet. Det var en jøde som hette Bar Jesus. Han holdt til hos landshøvdingen Sergius Paulus, som var en forstandig mann. Han ba Barnabas og Saulus til seg, fordi han ønsket å høre Guds ord. Men Elymas, trollmannen, for det betyr navnet hans, stod de imot. Han prøvde å vende landshøvdingen bort fra troa, men Saulus, som også ble kalt Paulus, så skarpt på han, fylt av den hellige ånd. Og han sa, du som er full av all svik og alt bedrag, du djevelens barn, fiende av alle rettferdighet, skal du aldri holde opp med å forvrenge Herrens rette veier. Men se, Herrens hånd er over deg, og du skal bli blind og ikke se sola for de effektive. Straks falt det skodde og mørke over han, og han fant litt omkring og lette etter noen som kunne leie ham ved handa. Da landshøvdingen så det som skjedde, kom han til troa, og han var slått av undring over Herrens lære i synagogen i Antiokia i Pisidia. Paulus og de som fulgte han seilte da ut fra Paphos og kom til Perge i Pamfylia. Men Johannes skilte lag med de og vendte tilbake til Jerusalem. De andre dro videre til Perge og kom til Antiokia i Pisidia. De gikk inn i synagogen og på sabbatdagen og satte seg der. Etter opplesningen fra loven og profetene sendte synagogeforstanderne bud til dem og sa, brødre, har dere et formaningsord til folkets årtal? Paulus stod da opp og slo til lyd med hånda og sa, israelske menn og dere som frykter Gud, hør. Israels Gud, dette folkets Gud, utvalgte våre fedre. Han lot folket vokse opp og vokse seg stort. Og under utlendigheten i Egypt, og han førte de ut derfra med løftet arm. I en tid på omkring 50 år bar han de på faderarm i ørkenen. Han utrydda 20 folkeslag i Kanans land og skiftet deres land til arv for dem. Og etter dette ga han de dommere i omkring 450 år, inntil profeten Samuel. Deretter ba de om en konge, og Gud ga dem Saul, sønn av Kis, en mann av Benjamins stamme. I 40 år, etter at han hadde avsatt han, reiste han opp David til konge, fordi han ga han det vitnesbyrdet. Jeg fant David i seg sønnen din, mann etter mitt hjerte, han skal gjøre alt min vilje. Etter sitt løfte førte Gud hans ett frem en frelser i Israels Jesus. Etter at Johannes, før han sto frem, hadde forkynt omvendelsens dåp. Men da Johannes var i ferd med å fullføre sitt løp, sa han, den som dere holder meg for å være, er jeg ikke. Men se, jeg kommer etter meg, og jeg er ikke engang verdig til å løse skoene av føttene hans. Brødre, barn av Abrahams ætt, og de blant dere som frykter Gud, det var til oss ordet om denne frelsen ble sendt.
For de som bor i Jerusalem og deres råsherrer, kjente han ikke, og da de dømte han, oppfylte de profetens ord, som ble opplest hver eneste sabbat. Og enda de ikke fant noen dødsskyld hos han, ba de Paulus at han måtte bli slått ihjel. De hadde fullbyrdet alt som var skrevet om han, og de tok han med ned av treet og la han i en grav. Men Gud reiste ham opp fra de døde. I flere dager. Amen. Fortsettelse følger i morgen. Følg med.